God lørdag og velkommen til Sørlandets travpark. Det fantastiske forhold her på banen I dag. Vanningsvogna, den har vært ute I banen en god stund nå, og det med balanse her kan man gjøre rett og slett det man, hva man vil med sine enkelte hester til dagens stevne. Jeg har skaffet litt informasjon av de som har ankommet banen så langt. Utover det så kommer det til å bli mye mer info på kanalen når vi I gang her 13.15. Men vi starter I V75-1 med den infoen jeg allerede har fått tak I. Og kan begynne med tomtegubben som jo har reist ifra Frankrike etter å ha blitt trent på Grosbois I vinter. Har fått veldig mye trening I kroppen, noen hurtigarbeider nå den siste måneden, og virker egentlig veldig fin. De melder om en hest som har strålende, I hvert fall, psykisk form. Fysiske former virker også bra I forhold til hva han har gjort I trening, men de vil jo gjerne se det I løp. Men han virker veldig pigg og glad for dagen. Han jo galopplysten, tomtegubben, men kan veldig mye. Og ja, de ser faktisk ikke bort fra at han kan være med helt der I toppen enda. Hva gjelder balansen på tomtegubben, så sier at hesten traver med uansett hva det måtte være, og det har ikke så alt for mye å si for dens del. Hestene til Tjomsland, så legger det til at de har litt større tro på nummer 11, Lesjakongen, selv om forutsetningene litt annerledes også for den. Trent veldig fint, vunnet enkelt, og det har vært mer å gå på I de siste løpene. Utstyrsmessig alt normalt, også med Lesjakongen. Det det også med nummer 12, Magnus Sebastian, som har trent fint nå, vært behandlet etter den siste starten. Alt virker normalt, men den setter den et lite hakk bak Lesjakongen I denne sammenhengen her. Vi går videre til V75-2, og jeg begynner med nummer 8, Tai Chayo, hvor jeg har pratet med Jan Christian Våler. Han sier at hesten trener fortsatt greit. Vidar står for taktikken, legger seg ikke opp I det, men de har jo ikke dratt til Sørlandet for å legge seg sist, legger Våler til. Gjorde et hurtigarbeid på tirsdag, så veldig fin ut da. Skoløs fram som vanlig for nummer 8, Tai Chayo. Bo Vestergaard, han kjører skoløs balanse på nummer 9, Soho, I tillegg til helstengt hodlag. Hesten har trent veldig fint den tiden han har hatt hesten, og sier at det en outsider nå, første gang ut. Amante Carissima, alt som vanlig, skoløs som det har vært I de siste startene, med litt tempo, så også hun med der fremme. Hva gjelder nummer 5.1, så har vi ikke fått noen negative rapporter på punkt 1, alt også normalt med favoritten 5.1. V75-3 det vi har kommet frem til, hvor Mikkelsen sier at han kjører for tett med It's All In The Game, alt normalt med hesten, og med tanke på det han har vist I det siste, så skal han jo også regnes denne gangen her. Sissy Boy har travet både skoløs og sko på alle fire beina. Han vant med fire sko nest sist på Biri. Det blir den samme balansen I dag. Det skal gå greit. Hesten har trent normalt og kan også være med her I denne sammenhengen her, sier Mikkel Borg. Vi går videre, og nå til V75-4, hvor Lars Råum forteller om nummer 10 Ringo Star M, at hesten trener fortsatt veldig bra. Han har vært behandlet etter den forrige starten av en alternativ behandler som har kjent på hesten I lengre tid, og legger til at hesten har aldri vært så fin I muskulaturen som hva han nå, og de yttre forutsetningene, I hvert fall hva gjelder det fysiske for Ringo Star M, en stor fordel. Alt virker I hvert fall kjempebra med hesten, men så det psykiske, med tanke på at utkjørselen til banen I den siste svingen, så det litt spent på hvordan han kommer til å takle det. At det en ny bane, sånn sett, det en fordel for Ringo Star M, som det utstyrsmessig alt normalt med I kontra de siste startene. Nummer 4, Enjoy the Winner SE, det litt spennende rundt. Jan Christian Waller, han inne på å rive av alle fire skoene. Det blir hvertfall frem, men vi tar en liten avgjørelse på det til varming, om vi kommer til å rive av bak også. Alt virker veldig bra. Han gikk med drasjelappen sist, det blir det også nå. Mulig at vi drar ned de før start for å virkelig kjøre om tett posisjon. Han rask ut. Jeg tror at det ikke så mange som klarer å ta han imot, og heller ikke så mange som klarer å hente lengde på han, sier trener Waller, og melder at hesten har fortsatt veldig bra form og sprint. Det kan være en fordel. Nummer 2, Cellas Girl, skoløs nå som sist, kjører for tett, gjør Mikkelsen og håper å sitte der lenge. Kan være en liten skrell I V75-4. V75-5, hvor jeg har pratet med Jenny Tygesen som trener nummer 6, STCC-Faxa. Hoppa har jo travet med pigger på bakskoene I de tre startene hun har gjort for Tygesen. Nå så river de rett og slett av alle fire skoene. Fra tidligere trenere så har de praktisert å rive av framskoene, men aldri alle fire. Spennende rundt nummer 6, STCC-Faxa, som alt virker veldig bra med hjemme I trening og ingenting negativt å utsette på den hesten.
Det det jeg fått tak I til den femte avdelingen, og da blir vi rett og slett frem til V75-6, hvor Orion Indu denne gangen kommer til å trave med sko. Hesten skal fortsatt ha fin form. Skoløs med sko eller ikke, det de pratet litt om at det har ikke så mye å si for Orion Hinde sin del, sier I hvert fall kretsen rundt hesten. 5 megamussel, han har travet skoløs 2 ganger tidligere I karrieren, gjort det veldig bra I begge de startene. Balansen, jeg må bestemme den etter varming, sier Frode Hamre for å se han høvne og så videre. Men banen den I hvert fall helt perfekt I forhold til å kunne gjøre det av med alle 4 skoene. Det vil være et ekstra gir altså for nummer 5 megamussel. Lights on, lights off, alt normalt med som det har vært I det siste på vei oppover I form, kan vinne med den den rette reisen. Rutt Restrup skoløs på alle 4 beina som vanlig. Drasjelapper også som det har vært I det siste. Hesten har fortsatt fin form og skal også kunne gjøre opp om dette I V75-6. V75-7 så det også en del spennende ting rundt en hest, og det nummer 6 Tøffetoft som Erik Høytomt setter seg opp på. De går ifra en langvogn til en modified sulke. I tillegg så river de av alle 4 skoene, noe hesten ikke har gjort I år og ikke har gjort på lang, lang tid. Og det spennende rundt Tøffetoft som fortsatt trener veldig fint. Og sist så ble det jo dødens. Det helt feil for hesten. Tøffetoft spennende rundt den har... Også forstått det sånn at det ikke noe negativt på Slott Odin, som det skal gå bra med voltestart fra spor 7. Anders Lundstrøm Volden, han har også likt det Teknojerken har gjort I trening den senere tiden. Og med tanke på at det springspor løpesnor, så tror han også at Teknojerken med helt der fremme. Det var det jeg har fått pratet med som ankommet Sørlandet så langt, I tillegg til de telefonene jeg har tatt. Men vi skal få ut mye mer info etter hvert, og som sagt, det strålende vær her på Sørlandet, og med tanke på de pengene som ligger I potten, så det ingenting annet enn at nå så må vi virkelig være med I leken. Lykke til med spillet!